God morgen. Velkommen. Jeg heter Hege Nilsen. Jeg ny direktør I Bufdir. Dag 2 på jobb I Arendalsuka. De passer godt på meg, så jeg har fått noen talekort sånn at de vet hva jeg holder på med. Dette arrangementet det varer I cirka en time og et kvarter. Det kommer til å bli varmt her. Og det streames på Facebook. Hva god nok omsorg? Vi ønsker å belyse og få frem noen dilemmaer som knytter seg til dette spørsmålet. Vi vil vise frem at det mange måter å utøve omsorg på. Mange familier de klarer seg uten hjelp og støtte fra det offentlige, men det også mange som har nytte av hjelp og støtte. Og de som skal bistå familiene, de oppmerksomme nok på at det mange ulike måter å gi omsorg som kan være bra nok? Dette ønsker vi å diskutere. Så det også grenser for hva barn kan leve med. Hva god nok omsorg? I denne vanskelige balansegangen står offentlige tjenester når de skal hjelpe familier og beskytte barna. Og I dag ønsker vi å belyse nyansene. Det ikke bare en gruppe familier som trenger hjelp. Det mange historier, og det mange årsakssammenhenger. Under pandemien så ble det ganske tydelig at det normale hverdagen, det normale systemet vårt, det var nok støtte og hjelp for mange familier. Men når det forsvant, når det sosiale nettverket forsvant, og de banale, basale tjenestene forsvant, da ble det krevende for mange, og stressnivået økte hos mange familier. Vi så indikasjoner på økt vold I nære relasjoner. Dette så vi også internasjonalt, og det forteller oss noe om hvor viktig det at det tilgang til hjelp og støtte, og at det finnes gode sosiale og offentlige nettverk. Og det mange satsinger, både I det offentlige, for at familier skal få hjelp, både I og utenfor barnevernet. Og det skal vi få lov å høre eksempler om nå I dag. Det Tove Brusgaard, avdelingsdirektør I Bufdir, som skal geleide oss gjennom denne dagen. Så da gir jeg ordet til deg, Tove. Jeg gleder meg til å høre alle foredragsholdene. Tusen takk, Hege, og velkommen til oss I Bufdir. Veldig godt å ha deg sammen med oss. Og takk til dere som har kommet hit. Jeg var litt sånn redd for at kanskje ingen skulle orke å gå ut I dette litt urolige været I dag. Men det var jammen mange som gjorde, og det utrolig hyggelig. Og takk til dere som jeg håper følger med på streaming på Facebook. Jeg vet om en I hvert fall. Hei, mamma. Vi skal ha flere innlegg og samtaler I dag. For, og som Hege var inne på, belyser ulike sider dette spørsmålet, hva god nok omsorg? Og jeg har jo ingen illusioner om at vi skal komme fram til ett svar med to streker under I løpet av en time og et kvarter. Men jeg håper at vi skal få fram noen nyanser, og at vi kan gå videre I dagen bitte litt klokere etter det. Og det første som skal skje jo at jeg skal gi ordet til Berit Landmark. Hun seniorrådgiver I Bufdir. Hun jurist, har jobbet I barnevernet tidligere, og jobber nå med å bidra til et bedre barnevern gjennom å utvikle en barnevernfaglig kvalitetssystem. Og Berit skal innlede denne dagen ved å fortelle om det teoretiske rammeverket som vi kaller barnets behov I sentrum. Og som fagdirektorat så vi opptatt av det, at fagpersoner må se helheten I barnets omsorgssituasjon, ut fra alle elementene som utgjør barnets behov, og heller ha fokus på hvordan de kan bli dekket, enn på å se og identifisere enkelte mangler I situasjonen. Vær så god, Berit. Skal vi finne ut hvilket nummer du har, så kan vi ordne lyden. Tre. Ja, og så må vi skru av fire.
Da, okay. Masse lyd. Ja, takk for introduksjon og hei, god morgen. Jeg heter Berit Landmarka, jeg I Bufdir, jobber I Bufdir. Der har jeg nå siden 2019 ledet et prosjekt som heter Barnevernsfaglig kvalitetssystem, som del av Digi Barnevern. Det rammeverket som Tove innledet nå har introdusert meg via, og som jeg skal si litt om, Barnets behov I sentrum, en del av det prosjektet. Det altså et eget rammeverk, den modellen, kunnskapsmodellen, barnets behov I sentrum, og så en del av rammeverket barnevernsfaglig kvalitetssystem. Innholdet I barnevernsfaglig kvalitetssystem gjøres tilgjengelig for barnevernstjenester I fremtidige fagsystemer, sånn at det kan veiledning og kvalitetsstøtte direkte inn I saksbehandlingssystemer for barnevernstjenester. I tillegg, så blir innholdet I barnevernsfaglig kvalitetssystem og dermed også kunnskapsmodellen Barnets behov I sentrum tilgjengelig på Bufdirs nettsida om ikke alt for lang tid. Prosjektet går ut det året her, så da når vi nærmer oss slutten på dette året, så ligger første versjonen ute og alle kan se hva vi har jobbet med de siste årene. Barnets behov I sentrum både et perspektiv, det en innfallsport til kunnskap, en støtte I dialog og en bro mellom instanser. Nå skal jeg sette på klokka mi her, forresten. Nedtelling, så det mye tikker på håndleden mitt når jeg har snakket nok. Barnets behov I sentrum, en kunnskapsmodell. Hvorfor kaller vi det en kunnskapsmodell? Det gjør vi fordi det en innfallsport til kunnskap. Det blir... Det en digital modell, den kommer kun fra oss I digitalt format, sånn at barnevernstjenester og andre som ønsker å finne ut hva bor inni her, kan klikke seg inn og lese tekster som forteller og introduserer og forteller, og gir innsikt I hva handler behovsområdene til barnet om. Til ett barn, til barn generelt, men også dermed innfallsport til kunnskap, og forstå hvordan dette barnet kan ha det, hvordan vi kan forstå dette barnets situasjon. Det en kunnskapsmodell som dermed gir både generell kunnskap, fordypningsmuligheter I hvordan ulike nyanser eller dimensjoner I barnets liv kan oppfattes, og på hvilken måte da den kunnskapen kan bidra til å rette blikket mot det konkrete barnet. For vi vet at det kan være vanskelig for mange barnevernstjenester å holde blikket rett mot det konkrete barnet I en barnevernssak. Det mange hensyn å ta I en barnevernssak. Det mange stemmer, mye som foregår. Barnet kan drukne. Man kan bli opptatt av å forholde seg til maler, til ulike rutiner og strukturer, som kan være viktig det. Via denne barnets behov I sentrummodellen, så ønsker vi å rette oppmerksomhet, eller hjelpe til å rette oppmerksomhet mot barnets behov, fordi spørsmålet, hva god omsorg, og hva god nok omsorg, må blant annet løses gjennom en forståelse av hva barns behov som sådan på et generelt nivå, og på den måten styrke analysen I hvordan man kan forstå dette konkrete barnet. Og som Tove var inne på, så vi opptatt av at barn må ses og forstås I helhet og sammenheng. Man skal både skaffe seg en oversikt over hvordan barnet har det I sine ulike livsområder og sine ulike behovsområder, hva trenger det her barnet? Og så skal også forstås I lys av helhet og sammenheng. Dette en modell som gir støtte til det skjønnsmessige handlingsrommet primært, og det også barnevernsfaglig kvalitetssystem som helhet. Der har vi den tankegangen primært I bunn. Et rammeverk, som Tove sa, et godt ord, fordi det akkurat det det rammer inn det skjønnsmessige vurderingene. Og kunnskap gir skjønnsmessig handlekraft, og det trenger barnevernet. Det trenger alle som jobber med barn, trenger skjønnsmessig handlekraften for å løse det som foregår I det skjønnsmessige handlingsrommet. Ved å ha en struktur og modell som Barnets behov I sentrum tilbyr. Man kan se de ulike behovsområdene, vurdere, kartlegge hvordan har barnet det når det gjelder her, hvordan har barnet det når det gjelder her. Så skaffer man seg selvfølgelig et blikk på hvert enkelt område, og det viktig. Så må man sette sammen og se hvordan potensiell risiko kan
ses i lys av helheten, og potensiell beskyttelse, ressurser og belastninger ses i lys av helheten. Dette ikke en trinnvis, stegvis modell. Det ikke når man klikker av, og så har man tatt det steget, så har man sjekket ut, nå har vi undersøkt det her, og nå det ok. Det ikke en input-output-modell, som der du putter inn kunnskap eller informasjon, så får du ut et svar. Det et rammeverk, det noe å holde fast i, når man gjør de her vanskelige vurderingene om hvordan barn har det, og hvordan familien har det. Så det blir ikke, altså det her jo komplekst, ikke sant? Barns situasjon, familiens situasjon, omsorgssituasjon, vurdere hva god nok omsorg, som Tove sier, det her ikke noe vi får et svar på i løpet av en time og et kvarter, åpenbart ikke. Det komplekse prosesser, og når noe komplekst, så vil mange kunne oppleve at det blir komplisert. Og når noe komplisert, så ønsker man kanskje å få enkle løsninger. Det blir ikke enklere, det blir ikke mindre komplekst av å ha gode strukturer og det her, sånn type rammeverk og forhold til det. En hjelp til å rette blikket mot barnet og sette barnets behov i sentrum. Men det blir tryggere. Det blir tydeligere, og det blir strukturert, og det blir systematisk på en annen måte enn uten en sånn type struktur. I tillegg til at man har det som en kunnskapsforankring eller kunnskapsinnfallsport, så gir det også et perspektiv der med hele utviklingspsykologisk forankring, så er det også, kan det fungere som en styrke i å legge til rette for medvirkning og dialog. Ved å bruke det her modellen, fortelle barn og familier, det her vi i barnevernet opptatt av, så gir man også et språk, et felles utgangspunkt for å forstå hva det barnevernet jobber med, hva det vi opptatt av, hvordan kan vi løse det her sammen. Og man gir ord på de her vanskelige prosessene, vurderingsprosessene som man står i og skal gjøre sammen også. Så det det. Det perspektiv, det kunnskapsinnfallsport, innfallsport til kunnskap, og det gir også støtte til dialog og medvirkning. Og det var min tid her. Det er nok i dag. Takk. Tusen takk, Berit. Det gir et veldig godt bakteppe, synes jeg, for neste punkt på programmet, hvor vi skal belyse ulike sider ved god omsorg gjennom en samtale. Da vil jeg gjerne ha opp Susanne og Silje og Ayan. Kom opp her, dere. Vi har da invitert med Ayan Handulle, Susanne Skogvang og Silje Sveum. Da håper jeg vi kan få lyd i de mikkene som ligger på bordet også. Kjempefint. Ayan første amanuensis ved Universitetet i Stavanger. Silje Sveum, hun leder i Landsforeningen for barnevernsbarn. Og Susanne Skogvang dommer i Hålogaland lagmannsrett. Lyst til å spørre deg først, Silje. Du leder jo en forening for barnevernsbarn. Hva tenker du når vi stiller spørsmål om hva god nok omsorg? Hva betyr det for barn? Ja. Jeg tenker at det et ganske stort spørsmål, som ganske vanskelig å svare på. Vi har sittet og diskutert det veldig mye frem og tilbake, og så har vi endt opp på noen punkter som jeg har lyst til å dele med dere, fordi vi trenger gode omsorgspersoner som lytter til oss, og som aksepterer oss akkurat sånn som det vi er. Hvis jeg utdager og jeg sint, så det ikke fordi jeg egentlig sint, det fordi jeg prøver å si det noe, men jeg klarer ikke å bruke ordene mine. Og da det viktig for meg å ha gode omsorgspersoner som hjelper og prøver å forstå, og ikke kjefter. Så vi trenger omsorgspersoner og god omsorg for oss, det at vi har mennesker som tåler oss, støtter oss, lar oss medvirke i eget liv, og som prøver å forstå oss. Og det ikke så lett, men vi trenger at det blir prøvd å forstå oss, og viser oss respekt for at det her ganske vanskelig. Vi lever i en ganske vanskelig livssituasjon, som veldig vanskelig, og nå brukte jeg vanskelig veldig mye, som veldig utfordrende å begynne å dele med alle rundt oss, for det ikke så lett å sette ord, og da det enklere å kanskje være sint og utagere. Takk, Silje. Ayan, du har jo forsket på somaliske foreldres skepsis til og frykt for barnevernet. Hva tenker du om det Silje sier på vegne av barnevernsbarn? Jeg tenker at du har kjempeviktige poeng, og som vi må nødt til å ta med oss videre. Fra et foreldreperspektiv som fra mitt materiale med norsk-somaliske foreldre, så dette hva god omsorg et veldig stort spørsmål, men i mine funn så ser jeg at målstokken på hva som god omsorg
er gjerne ganske ulikt innad i foreldrene, altså foreldrene i det somaliske miljøet. Men jeg tror det viktige er at vi må snakke om mye i større grad hva vi mener med er en god nok omsorg, og hvilken idealer er det vi måler opp mot. Hva er en god nok omsorg i en norsk kontekst? Hva er en god nok omsorg i en somalisk kontekst? Hvilke kontekster er det vi egentlig bruker når vi vurderer foreldre? Så skal jeg kanskje gå litt dypere i det. Ja, ikke sant? Fordi jeg tenker at du har skrevet doktorgrad, og det har gitt oss mye læring, også i Bufdir. Og du hadde vel en hypotese om, og den tror jeg vi delte mange av oss, at noe av problemet med relasjonen mellom denne gruppa foreldre og barnevernet handlet om mangel på informasjon eller ikke god nok informasjon. Men så din doktorgrad viser at det egentlig er et ganske høyt kunnskapsnivå, men det dreier seg om litt andre ting. Ja. Kan du si litt om det? Ja. Altså jeg gjorde et omfattende feltarbeid blant norske somalere, både i Norge og de som har returnert til Somalia. Og hypotesen var at de returnerte fordi de hadde frykt. Da jeg gjorde feltarbeidet i Oslo, så viser det seg at det er enormt mye kunnskap om barnevernet, og hvordan barnevernet fungerer. Og frykten og skepsisen til barnevernet er todelt. For det første så er det ulikt mellom første generasjon og andre generasjon. Og med andre generasjon så mener jeg de som både er født og de som er oppvokst i Norge. Hvis jeg forsøker å forenkle det litt mellom første generasjon og andre generasjon, så er det slik at andre generasjon, de som er født eller oppvokst i Norge, de er ikke redde for barnevernet sådan, men de er bekymret for at det blir sendt en bekymringsmelding på bakgrunn av deres etnisitet. Så det de gjør, det er at det, i de arenaene hvor barn ferdes, altså barnehage, skole, fritidsarenaer, så spiller de på det de kaller for en norsk middelklasseidentitet. Og hvor de fronter både deres utdanning og jobbstatus, men også dette med, og for eksempel veldig sånn stereotypisk, vi går på tur. Og dette kan vi fortelle de barnehage- og skoleansatte. Og dette er ganske krevende for disse foreldrene, for det er strategier de bruker for å bli oppfattet som god nok foreldre av ansatte. Selv om de selv tenker at de er gode foreldre, så opplever de det at den målstokken for det som blir vurdert er det norske blikket, og med deres bakgrunn, og da gjelder det både hudfarge, klær og symboler, religiøse symboler, så opplever de at de må da jobbe med strategier for å kunne overbevise. Og når det gjelder første generasjon, så er det en frykt for barnevernet og en skepsis, men de har ganske så mye kunnskap om at barn kommer, de blir ikke bare tatt. Det er en prosess. Og blant første generasjon så er det noe med det at det er somaliske foreldre topper barnefattigdomsstatistikken. Det er vanskelig levekår. Og for mange så handler det om at de er redde for at de ikke strekker til når det kommer til å oppfylle det barns ønsker når det kommer til sosioøkonomiske ting. Og så er det jo sånn at det er noen historier om omsorgsovertagelser som sirkulerer i miljøet, og da som gjør at frykten forsterkes. Men så det jeg argumenterer for i avhandlingen er at det er en irrasjonell, men rasjonell frykt. Fordi man forstår systemet, man vet at barn ikke kommer å tas, men så er det så mange andre faktorer som spiller inn, og det er levekårsfaktorer, men også stigma, og som gjør at det er en frykt for barnevernet og andre instanser. Og det er litt viktig at jeg får frem at det handler ikke om bare barnevernet, men det handler der barn ferdes. Ikke sant? Ja. Veldig interessant, altså. Susanne, du har jo mye og lang erfaring med å vurdere barnevernssaker i retten, og du er opptatt av dette med ulike perspektiver på hva som er god omsorg i familier.
med ulik kulturell god nok omsorg i familier med ulik kulturell og sosial bakgrunn. Hva er det noe av det Ayan forteller om sin avhandling som du kjenner igjen fra saker du har hatt? Ja, jeg må si det var veldig interessant å høre dine funn. Jeg har jobbet med flerkulturalitet i rettssystemet i veldig mange år. Og da jeg begynte som dommer, så stusset jeg litt over det her med hvilke briller er det folk kommer inn og vurderer barns omsorgssituasjoner. Og at jeg identifiserte meg ikke helt med de brillene. Og jeg opplevde at det var veldig stereotypt hva som god nok omsorg. Så jeg veldig glad for at man nå problematiserer det her mer og prøver å nyansere bildet. Og som du sier, i somalisk miljø så tar man på seg en middelklasse-identitet. Og det var min opplevelse også, at det veldig sånn norsk kulturbasert vurdering av hva som god nok omsorg. Det du må ha i hvert fall litt utdannelse, og så må du ha ganske høy inntekt, og maks 2-3 barn, altså ikke noe mer av det. Da det plutselig en risikofaktor. Flere enn 3 barn, da det en risikofaktor i barnevernssystemet. Bor i by, ikke religiøse. Og det, jeg tenker at det var det sakkyndige kom inn og vurderte med, det var det barnevernet hadde som utgangspunkt som gikk inn og vurderte hva som god nok omsorg. Mm. Og holde kurs for nye dommere. Og så bruker jeg å ha en sånn, se for deg en familie på 9-10 personer, med følgende, sånn, du får de her stikkordene. Og det er foreldre med 5-7 års skolegang, et annet morsmål enn norsk, mange barn, selvfølgelig hvis det en familie på 9-10 personer, så er det mange barn, flyktningerfaring, lav inntekt, religiøse, og det kommer, bor gjerne eller kommer fra rurale strøk. Hvordan ser denne familien ut i hodene deres? Det er en norsk familie. I 90% av tilfellene så er det en somalsk familie som kommer opp. Altså det er 99% av tilfellene. Men jeg pleier å vise da den somaliske familien, er det det her du ser for deg alle hver dag? Det er det. Ikke sant? Og da er det såpass mange risikofaktorer med lav utdanning, ikke sant? De er strengt religiøse, veldig mange barn. Det er lite tid til blikkontakt og mentalisering på daglig basis der. Men så viser jeg et annet bilde, og det er fra min egen familie. Og da er det. Jeg er nummer 7 av 8 søsken. Jeg har foreldre med 5-7 års skolegang, med et annet morsmål enn norsk, de er samiske. Veldig mange barn da, de har flyktningerfaring, de har flyktninger under krigen. Lav inntekt, strengt religiøse, kommer fra landsbygda i Nord-Norge. Sånn at for meg så identifiserer jeg meg lettere med den der somalske familien enn den stereotypie versjonen av norske middelklassefamilier med høy inntekt og ja, vet alt det om mentaliseringsevne og intuning, ikke sant? Og kan forklare hva, ja, hvordan man viser hva god omsorg er. Og en ting er, må jeg bare si, at omsorgssvikt er aldri kultur. Det er ukultur uansett. Men det å forstå at omsorg kan ytes på mange forskjellige måter, for eksempel med, altså, når man har mange barn, så kan man jo ikke fotfølge dem hele tiden. Da er det, i hvert fall i samisk kultur, veldig ute med skremming. Skrem barn fra elva, ikke sant? Der er det skumle ting. Så går jo ikke barn til elva. For det. Eller later som de ikke faller i elva. Hvis de ja, hvis man ramler i elva, så later man som man ikke har gjort det. Da får man kjeft. Ikke sant. Takk skal du ha, Susanne. Ayan, hvilke tanker gjør du deg når du hører det Susanne forteller? Nei, det er utrolig interessant, og det er mye likheter. Og jeg er helt enig at det er viktig at vi må understreke at det er ingen kultur i omsorgssvikt. Men jeg tror at det blir veldig viktig å snakke om hvilke briller vi har på, så vi vurderer hva som er god omsorg. Som for eksempel i mitt materiale, så har jeg snakket med veldig mange foreldre som beskriver dette med hvordan kjærlighet kommer til uttrykk for den kontra andre, og at det kan bli sett som at de ikke er glad nok i sine barn, fordi det ikke blir vist på riktig eller korrekt måte. Og da må vi begynne å se på hva er det vi vurderer er korrekt, og er det sånn at
det er opp til hver saksbehandler I barnevernets briller. Så jeg tror at det er kanskje en større diskusjon vi må ta, men virkelig få det på agendaen. Hvilke briller det vi har på oss når vi vurderer foreldre? Og ta et innoverblikk også på oss selv. Silje, nå har vi hørt litt om liksom dette fra foreldrenes perspektiv. Du jo opptatt av dette med at barn ofte lojale. Kan du si litt om hva du tenker rundt det? Ja, det jo nesten blitt en sånn problemfaktor I at vi så lojale overfor foreldrene våre, at selv om det sitter en saksbehandler overfor oss, og så har avdekket den omsorgssvikten og sier, men du har kanskje behov for dette og dette og dette, så vil veldig mange av oss si kront nei, det gjør jeg ikke. Fordi vi står og skal beskytte foreldrene våre, og alltid støtte og backe de. Og jeg kjenner igjen veldig mye selv, fremdeles I dag. Jeg snart 30 år, og jeg kan si så mye negativt jeg vil om mine foreldre, men hvis noen andre gjør det, da blir jeg kjempesint. Selv om det de sier sant, fordi det foreldrene mine, så uansett hvilke feil de gjør, og hvor mye de sårer og skader meg, så vil jeg alltid støtte de da, og backe de. Ok, dere, takk for veldig fine perspektiver som jeg synes bidrar til å liksom, ja, nyansere litt, og kanskje vi har lært noe, I hvert fall jeg blitt litt klokere av denne samtalen. Takk skal dere ha. Ok, dere. Nå var vi jo inne på mot slutten her at barns lojalitet til foreldre kan spille inn, og med god grunn. Mange som mottar hjelp fra det offentlige kan være I en vanskelig situasjon. Det kan være psykisk-fysisk sykdom, det kan være dårlig økonomi eller at man selv har tunge erfaringer fra oppveksten. Og samtidig så må vi ikke glemme det, at det en del barn som blir boende I alvorlige forhold, og noen av dem utsettes for vold, overgrep og omsorgssvikt. Og en av de som har forsket på og deltatt aktivt I debatten om hvor mange barn som egentlig opplever vold og omsorgssvikt, det neste innleder, Gjertrud Sofie Hafstad fra Nasjonalt kunnskapssenter om vold og traumatisk stress. Vær så god. Stort spørsmål på 7 minutter, men jeg skal gi dere en liten innføring. Det å få vite noe om vold mot barn, det komplisert. Også når man driver med forskning. Vold noe man ikke snakker om med andre. Det foregår vold hjemme, da. Foregår bak lukka døra, og det mange som ønsker at det ikke skal bli kjent for andre. For mange det ofte vanskelig å sette ord på det man har opplevd, og mange opplever også at det ikke blir hørt hvis de prøver. Men det å vite noe om hvor mange det gjelder, det viktig av mange grunner. Vi trenger å vite hvordan befolkningen vår har det. Vi har forpliktelser I forhold til barnekonvensjonen og så videre for å forebygge vold. Og derfor så må vi få et bilde av hvor mange som opplever dette. Det finnes mange kilder til kunnskap om vold mot barn. Vi tenker ofte på som regel at det spørreundersøkelser, men det finnes en rekke kilder rundt omkring I landet vårt, hvor vi har en liten bit av kunnskapen. Som dere ser her, så har vi for eksempel data fra anmeldelsestatistikken, der får vi kanskje de aller mest alvorlige tilfellene av vold. Og her det selvfølgelig store mørketall, for de fleste tilfeller av vold blir ikke anmeldt. Så har vi barnevernsstatistikken, som selvfølgelig rommer veldig mye annet enn vold. Men I barnevernsstatistikken får man også oversikt over hvilke saker som der man mistenker at det har vært vold hjemme. Men det også en liten gruppe av befolkningen som som inne der.
Alarmtelefonene, de får jo bekymringer fra barn selv, som forteller om opplevelsene sine. Og så har vi mer målrettet undersøkelser som går ut til en større del av befolkningen da, for å prøve å kartlegge opplevelsene til barn og unge. Så alt det her til sammen kan jo, hvis vi hadde hatt all den informasjonen og kunne sette sammen, så hadde vi på en måte som et puslespill kunne satt sammen bitene og få en god oversikt. Men det krever selvfølgelig veldig mye arbeid og samarbeid og er komplisert. Likevel så må vi prøve. Hver bit gir et viktig bidrag, også uavhengig av hverandre. Jeg skal snakke litt om det med større undersøkelser. For undersøkelser så går ut et bredt utvalg av barn og unge, sånn som store befolkningsundersøkelser, og de undersøkelsene man kan gjøre i skolen, hvor vi treffer de fleste barn, ikke alle, og vi mister også ofte der de som kanskje har det vanskeligst, men disse undersøkelsene er kanskje de som i minst grad etterlater seg mørketall, fordi vi når en stor del av befolkningen, og formatet på undersøkelsen gjør ofte at man forteller om ting man kanskje ikke forteller andre steder, gjerne fordi det anonymt. Derfor så er disse undersøkelsene viktige. Svakheten med store spørreskjemaundersøkelser er jo det at man ofte får et litt overfladisk bilde. Det et stort, man må stille noen enkle spørsmål for et overfladisk bilde av veldig mange. Og det kan jo si oss noe om befolkningen, og i dette tilfellet om voldsutsatthet. Så derfor er det også en viktig datakilde. Som eksempel så skal jeg da bruke UEVO-studien som jeg har ledet som en stor spørreskjemaundersøkelse vi har gjennomført blant over 9000 norske ungdommer. Og siden spørsmålet var hva vet vi om forekomst av vold og overgrep eller omsorgsvikt, så skal jeg si litt om det nå fra UEVO-studien. Her så vi at... Oi! Nei! Var en slide borte? Nei, det var... Nei! Åja, rekkefølgen, beklager. Det skjedde med rekkefølgen. Her så vi, vi spurte om ulike former og alvorlighetsgrader av voldsutsatthet. Her fant vi at når vi spurte om de mest alvorlige formene for vold, altså det vi, og kanskje de fleste vil tenke på som alvorlig vold, det har blitt slått med en hard gjenstand, det har blitt sparket eller blitt banket opp av en voksen hjemme, da gjerne en forelder, det var det 4% som sa de hadde opplevd minst en gang. Og disse her, de var 12-16 år, så det skjedde i løpet av barndommen. Det er en av 20, og når vi tenker på en skoleklasse som består av sånn 20-30, så vil det si at i løpet av barneskolen så er det minst en i hver klasse da, som har opplevd alvorlig fysisk vold. Hvis vi da løfter blikket litt og ser litt utover de aller mest alvorlige tilfellene, så ser vi at en mye større andel sier at de har opplevd det man kanskje kan benevne som mindre alvorlig vold. Altså det har blitt lugget, det har blitt ristet voldsomt, slått med flat hand eller blitt kløpet da, av en voksen hjemme. I tillegg så vi at en ganske stor andel sa de hadde opplevd det vi definerer som psykisk vold, det å gjenta til ganger har blitt ydmyket eller hånet eller latterliggjort, trua med å bli slått, eller trua med vold, eller for eksempel å bli låst ut hjemmefra. Når det gjelder omsorgssvikt, så er det litt vanskeligere å måle på denne måten. Der har vi kanskje ikke så gode data, og der er det kanskje mer data fra for eksempel barnevernstjenesten som vil kunne gi god informasjon om det. Som det var sagt her i samtalen tidligere, det er veldig kulturelt betinget. Hva som er, den der grensen mellom hva som skal anses som omsorgssvikt, sånn at det strever vi må fange opp i denne type undersøkelser. Så nå har jeg snakket om veldig kort om mer og mindre alvorlige former for vold. Og det her er jo de utfordringene våre kommer når vi jobber med dette. For som forskere så kan det være vanskelig å gjøre disse grensedragningene på hva som er mer og mindre alvorlig vold og overgrep. Fordi det vil være individuelt hvordan situasjoner og opplevelser for den enkelte, og det vil også være avhengig av hvilken sammenheng disse krenkelsene oppstår i.
Og som foreldre så kan man jo av og til tenke at man har gjort noe av dette. Man kan ha vært hardhent, man kan ha vært slem. Man kan ha bedt om unnskyldning, ordnet opp, og så blir man usikker på, ok, er det vold eller ikke? Og det er noe som det veldig vanskelig å gi et enkelt svar på. Men det er likevel viktig å kartlegge denne type hendelser, både de mer og mindre, eller både de med mer og mindre fysisk skadepotensiale. Også blant annet fordi at annen forskning har vist at det som vi kan definere som mindre alvorlig vold også er lettere å forebygge. Det har vi sett i løpet av de siste 20-30 årene, hvor det har blitt en økt oppmerksomhet på det, at den type vold har blitt redusert. Og forebygging, det har vi fokus på. Det som er viktig nå, før jeg går inn for landing her, det er å si at det vi også ser gjennom forskning, både vår og annen forskning, er jo det at de som har opplevd, har man opplevd en form for vold, så er det veldig vanlig å oppleve flere. Sånn at den totale pakken for mange av disse barna blir mye større enn akkurat den enkelte opplevelsen som de har rapportert. Det understreker jo hvor viktig det er å både kartlegge mer og mindre alvorlige former for vold, og å forebygge alle former for vold. Og spørsmålet er om dette her, denne kunnskapen vi har fra forskningen om forekomst av vold og overgrep, om det sier noe om omsorgssituasjonen, da. Og det er jo som vi tror jo ikke, selv om vi har et fokus på at alle former for vold må forebygges, så tror jo ikke vi nødvendigvis i alle situasjoner at jeg har opplevd en form for vold nødvendigvis betyr at man ikke har god nok omsorg. Vi vet jo at det er en masse kontekst vi ikke kjenner og som vi mister i disse undersøkelsene. Disse tingene kan ikke forstås isolert, men i tilknytning til andre faktorer i oppveksten som vi også har kartlagt. Så det var rekkefølgende, ja, sånn. Andre faktorer, for eksempel det som har vært nevnt tidligere her med fattigdom, foreldre som har egne utfordringer i perioder av livet, marginalisering, ressurser i familien og familiens øvrige nettverk. Så med det så tror jeg at jeg sier takk for meg. Og så vil jeg bare avslutte da, med å si, dere så kanskje det på første sliden, den oppmerksomme leser vil se at jeg er styreleder i Nordisk forening mot barnemishandling og omsorgssvikt. Så jeg vil rett og slett bare reklamere litt for vår neste konferanse som foregår på Island i mai neste år. Alle er hjertelig velkommen til å gå inn på nettsida til NFBO og lese mer, og det kommer til å komme mer informasjon. Takk for meg. Tusen takk til Gjertrud og til NKVTS. Altså forskningen deres er veldig viktig for oss. Det er også utrolig viktig, tenker jeg, å fremheve at ja, dette er ulike former for vold, og det er vanskelig å vurdere akkurat hvilken effekt det har på det enkelte barn. Men det er mange, og det er mer, flere barn som er utsatt for også den alvorlige volden enn det vi liker å tenke på. Og det er, tror jeg, det vi klarer å ta inn over oss. Og blant de barna som trenger hjelp og har erfaring med vold og omsorgssvikt, for eksempel i barnevernet, så er det mange som trenger noe ekstra støtte. Og hva trenger de barna som har opplevd vold og omsorgssvikt? Hva slags omsorg trenger de? Og det har vi spurt Dag Nordanger om. Dag, du er jo psykologspesialist ved RTS Vest, og så er du professor ved Oslo Met i tillegg. Og du er en kjent fagperson for mange som arbeider med utsatte barn og unge, så er vi spent på å høre hva du har å si til oss. Jo. Er jeg på lyd? Ja. Takk, Tove. Ja, altså det lille spørsmålet som jeg skal besvare på mine 7 minutter, det er da hva trenger barn som har opplevd vold og omsorgssvikt. Og så er det jo sånn at altså, hvilket perspektiv vi legger på det, altså det som svarer på det spørsmålet, det avhenger veldig av hvilket perspektiv vi har, altså hvilket faglig ståsted vi har. Og mange forbinder jo meg med det her traumefeltet. Og det er klart at i traumefeltet så har vi nok en sånn tradisjon for å forstå konsekvenser av vold, for eksempel.
som kan du si litt sånn i et skadeperspektiv, altså som påført skade. Altså det noen belastninger som skader oss, som bryter oss ned og som kan gi oss symptom på posttraumatisk stress. Og hvis du tenker, altså hvis du har det perspektiv på det, så blir jo gjerne svaret til det de barna trenger, det er behandling de trenger på en måte å få en sånn reparasjon av den skaden der. Og det er jo ett viktig perspektiv å ha med seg, som er helt nødvendig. Fordi at det er mange av de barna som har nettopp sånne symptomer. Symptom på sånn at det er som kan gjøre det vanskelig for de å sove, for eksempel. Som kan gjøre det vanskelig for de å være sammen med andre. Med alle de liksom, onde sirklene måtte det kan medføre. Og da vil de kanskje trenge traumefokusert kognitiv atferdsterapi, for eksempel, eller andre behandlingsformer som har vist seg å ha effekt på nettopp den type symptom. Da. Men så har jo jeg, altså jeg har anstrengt meg litt for å formidle at vi kan liksom ikke få for stor slagside mot det, sant? Precis skade, reparasjonsperspektiv heller. Og det er jo litt for at det høres ut som konsekvenserne av vold. Det er jo kanskje ikke noe da som jeg som, la oss si, som fosterfar, eller som lærer, det er ikke noe jeg kan ta i. Altså, det blir på en måte utenfor min kompetanse, det liksom blir litt sånn ekspertanliggende. Altså, det blir noe som liksom spesialisthelsetjenesten kan ta, altså det er de som har kompetanse på det. Og det blir også liksom feil i forhold til liksom den faglige, kan du si, forståelsen vi har i dag av hva de her barna først og fremst trenger. For de først og fremst, det de først og fremst trenger, er gjerne ikke noe sånn veldig, veldig ekstra ordinært. For vi har gjort oss noen erkjennelser når jeg ser den erkjennelsen er jo at altså de, og de barna som lever med vold, du var inne på det, Gertrud, altså det er ikke bare sånn at de blir påført skade, men altså de som lever i en kontekst av vold, men det er jo også sånn at det er så mange essensielle erfaringer de på en måte ikke får, det er så mye de mister. Sant? Altså erfaring som alle barn trenger egentlig for å få en optimal utvikling. Og så har vi gjort denne erkjennelsen også at de vanskene som vi ofte ser hos de barna som har sånne belastninger, de er gjerne veldig omfattende, og vi klarer ikke å forklare dem bare i et sånn skadeperspektiv. Vi klarer ikke å forklare kanskje den kompleksiteten uten at vi tar på en måte det her, kan du si, mangelperspektivet, som jeg vil kalle det, med i regnestykket. Sånn, og i litt sånn svake øyeblikk, så ble jeg å presentere det såpass liksom enkelt og naivt som det er. Sånn, altså hvis jeg tenker seg at du har en normalutvikling, mot at vi liksom blir mer sånn autonome og liksom flyvedyktige etter hvert som tiden går, og så er det noen gode krefter på en måte som understøtter det, liksom å dytte denne kurven i riktig retning. Men så er det også noen kanskje dårlige krefter som på en måte som tråkker denne kurven ned. Og det kan være veldig mange forskjellige. Det jeg har med her er liksom ikke en utfyllingsliste, det er bare et eksempel. Så det kan være at den er født inn i fattigdom, altså sånn som Ingrid skal snakke om etterpå. Det kan være belastninger, det kan være at det havner i utenforskap. Men sant? Altså, sånn som du sa, Gertrud, så traume er en av de. Vold er en av de. Den kan ikke forstås isolert, som du sa. Sånn at hvordan den igjen da vil slå ut, det kommer helt an på. Det kommer an på liksom, og hva akkurat det barnet vil trenge, sant? Hva som er god nok omsorg for akkurat det barnet, det vil avhenge av hvordan, liksom, balansen mellom det som er over kurven og under kurven. Sånn. Og det betyr at vi kan liksom ikke for ensidig fokusere heller på de her faktorene som er over streken. Vi må liksom sette alt inn på å kompensere for det som mangler da på undersiden her. Og da blir plutselig nettopp kanskje lærere, kanskje fosterforeldre eller foreldre selv blir på en måte også blir de viktigste endringsagentene. Fordi det er de som er i posisjon til å jobbe med det her på en måte. Sant? I det lange løpet da. Og tiltak da som på en måte blir rettet inn mot omsorgsbetingelsene, altså mot familiesystemene, altså sånn som familieråd, som Monica skal snakke om nå etterpå, eller
Ja, altså de tingene der, og du ser utviklingen i mitt fagfelt i traumefelt også, liksom har dreid seg liksom mer og mer over hit. Hvordan, sant, i en sånn utviklingspsykologisk perspektiv, hvordan kan du på en måte fylle på med den? Altså, det er noen sanserfaringer vi vet på en måte barn trenger. Sant? Det er noen viss type relasjonelle erfaringer vi vet de trenger. Hvordan kan du liksom fylle på med det? Og det er jo på en måte også liksom tenkningen som ligger under det her. Traumevisst omsorg som mange av dere kjenner til. Så det betyr at vi kan ikke på generelt grunnlag si hva det her barnet vil trenge. Vi kan ikke si hva som er god nok omsorg for akkurat det her barnet. Det kommer liksom an på det landskapet her. Og da blir kartlegging viktig da. Sånn at se på det bedre. Altså sånn, i forhold til når vi skal kartlegge hva det her barnet trenger, hva som er god nok omsorg for det her barnet, så trenger vi faktisk et såpass finmasket nett som da det her barnets behov i sentrum, den trekanten du viste, hva den tilbyr. Sant? Altså vi trenger, og alle de brillene da, for å bruke ditt begrep, sånn at vi kan ikke bare henge oss opp i refleksiv fungering eller mentalisering, så vi trenger på en måte et helhetlig bilde. Da. Så den trekanten, altså den barnets behov i sentrum, er egentlig en systematisering av operasjonalisering av det som jeg prøver å vise her. Da. Det var egentlig det. Altså det her var litt sånn skrapet litt i overflaten, og noe som vi i RVTS-ene skal gå mye mer i dybden på vårt eget seminar nå i ettermiddag. Klangkammeret, klokken 14:30. Så hvis noen av dere har lyst til å komme dit, så vil det være hyggelig. Takk for meg. Tusen takk, Dag. Vi liker litt sånne enkle modeller som hjelper oss. Ingvild, du hjelper litt med det? Ja, flott. Ja, vi har hørt mye om utfordringer nå, hva barna trenger. Barna er jo en del av familie. Og kanskje er det også slik at noen familier trenger hjelp i deler av livet, og kan klare seg fint i andre. Ingvild Stjernen Tisløv, hun er også psykologspesialist. Har engasjert seg for levekår over flere år, og for levekår som faktor for omsorgsbetingelser. Og du kommer også til å utgi en bok snart, reklamere litt for det. Dette med levekår er noe vi har visst om lenge, men kanskje ikke hensyntatt på god nok måte i det offentlige. Så vi er spent på å høre litt mer om det fra deg. Takk. Da er det lyden, ja, den var på, så bra. Det er et spørsmål jeg har tenkt mye på alle de årene jeg jobbet i Bufdir og Bufetat. Og det er noe jeg ønsker at dere har i bakhodet når jeg snakker nå. Mener vi at det er omsorgssvikt å være fattig i Norge i dag? En gang for noen år siden så jobbet jeg med en mamma som hadde store økonomiske problemer. Hun fortalte at hun hadde kommet for sent på jobb, fordi hun hadde tatt feil i rundkjøringen på det strekket hun hadde kjørt hver dag i mange år. Ikke én, men tre ganger. Oppdraget mitt, det var å hjelpe henne med sønnen, som var på full fart inn i et kriminellt miljø. Og noe av det mest grunnleggende for å få ungdom på rett kurs, det er å få voksne til å endre sin tilnærming. Å være trygge, varme og tydelige voksne. Jeg skulle få denne mammaen til å ta det første skrittet i å styrke relasjonen og se på hva hun kunne gjøre annerledes for å møte gutten sin, så han fikk oppleve den omsorgen som faktisk lå bak alle diskusjoner og vonde krangler og overdreven kontroll. En studie fra SINTEF og NTNU om sosioøkonomisk ulikhet i barnevernet viser at lavinntektsfamiliene er overrepresentert. Men til tross for mengdetrening så ser det ikke ut til at vi lykkes å gi dem god hjelp. Familiene opplever seg stigmatisert og utrygge. Hvorfor er det sånn? Da denne mammaen egentlig en bisetning nevnte dem rundkjøringen, så slo det meg. Når hodet er så fullt av økonomiske bekymringer, at selv automatiserte oppgaver blir vanskelige, hvor lett er det da å få til det prosjektet det er å endre fastlåste samspillsmønstre i en familie? For det å leve i økonomisk stress, enten det handler om uhåndterbar gjeld, fattigdom eller manglende privatøkonomiske ferdigheter, det legger et kronisk press på den mentale bunnlinjen.
Og det er ikke så rart når vi tenker over det. For uten økonomisk trygghet, så står du i konstant fare for å miste livet slik du kjenner det. Når som helst, så kan den regningen komme som velter hele lasset. Når som helst så må du innrømme for deg selv, eller for partneren din, eller for barna dine, at du ikke fikk det til. At du ikke klarte å skape det livet som alle andre til synlatende får til så rett. Denne formen for stress gjør det vanskelig å være en tålmodig mamma. En støttende partner. En som ser seg selv i speilet og føler selvrespekt og mestring. På denne måten så er levekår uløselig knyttet til barns omsorgsbetingelser. Og dette må vi forstå hvis vi skal kunne gi god hjelp. Jeg sier ikke at det er umulig. Men det er veldig vanskelig å jobbe med det som skjer i hodet og hjertet og relasjonene når klienten er kronisk bekymret for både kortsiktige og langvarige økonomiske utfordringer. Vi kan bli nødt til å ta frem Maslow igjen, uansett hvilke vaner og ideologiske prinsipper det utfordrer. Etter over 10 år i statlig barnevern, og med tett samarbeid opp mot både helse, skole og forvaltning, så mener jeg at det gjøres pinlig lite for å tilpasse tjenestene behovene til familier med lav sosioøkonomisk status. Både når det kommer til hvordan vi kommuniserer, hva vi forventer av egeninnsats, og hvilken type hjelp vi tilbyr. Studien fra NTNU og SINTEF viste for eksempel at barnevernet foretrekker foreldreveiledning fremfor hjelp som tar hensyn til familiens økonomiske situasjon, særlig i de fattigste familiene. Det gir ingen mening. Hvordan er det egentlig å bli bedt om å øve på gode beskjeder eller samregulering når strømmen er tatt, og barna er kastet ut av barnehagen på grunn av manglende betaling? Så, hva må til for å gi hjelp som treffer denne gruppa? Jeg tror det handler om holdninger, kunnskap og ferdigheter. Det er avgjørende med en tydeligere bevissthet om diskrimineringen personer med lav sosioøkonomisk status utsettes for. Vi trenger en systematisk kartlegging av levekår og finansiell helse i alle helserelaterte tjenester. Og vi er nødt til å trene på hvordan vi som hjelpere kan adressere levekår spesifikt og jobbe sammen med, når folk strever med dårlig økonomi i tillegg til alt annet. Så frem til hver opptrappingsplan og strategiplan eller reform innen barnevern og helse tar dette på alvor, så har vi faktisk ikke et likeverdig tilbud til disse familiene. I stedet risikerer vi økt stigmatisering og feilslåtte tiltak som faktisk forverrer det familiene står i. Og da er det ikke omsorgssvikt, da er det systemsvikt. Vi vet mye om hvordan dårlige levekår øker risikoen for psykisk sykdom, andre helseproblemer, rus, kriminalitet, vold og brutte utdanningsløp. Vi vet at familiers økonomiske situasjon påvirker både hvordan de er i stand til å investere i hverandre, med tid og overskudd, og i barnas utvikling, med materielle goder og felles opplevelser. Nå er det på høy tid å overføre fra det vi vet til hvordan vi driver praksis. Og i det arbeidet så bør barnevernet lede an. Takk. Vi er sur på familien. Ja. Tusen takk, Ingvild. Det var en tydelig beskjed til oss som jobber i dette feltet, tenker jeg, og få inn dette på en tydeligere måte, og jeg tenker det er mange områder hvor samhandling mellom ulike sektorer er nyttig, og dette er et av de som jeg tenker det er helt nødvendig. Og så er det sånn, tenker jeg, at flere av disse familiene som preges av dårlige levekår, de har kanskje også ofte et svagt nettverk rundt seg, og får ressurser rundt seg. En stor satsning fra Bufdir og flere kommuner, det er familieråd. De fleste kjenner kanskje familieråd, men for dere som ikke gjør det, i familieråd, det er et møte hvor man mobiliserer nettverk og støtte rundt familiene for å finne gode løsninger for barnet i vanskelige situasjoner.
Og en av kommunene som har en større satsning på familieråd, det Kristiansand kommune. Jeg har lyst til å invitere Monica Brunner opp her. Monica har lang erfaring fra arbeid i barnevernet, og hun brenner virkelig for dette. Kan vi komme bort hit, du, Monica, tror jeg, så står vi ikke så langt unna hverandre. Ja. Takk for at du vil komme til oss. Kan du si litt om hvorfor du har valgt å satse på, så hardt på familieråd i Kristiansand? Vi har holdt på med familierådssatsing i 20 år. Startet ut i 2002-2003 med en barneleder den gang som la mye inn for oss å kunne få til familieråd. Også har vi hatt, så da var vi ganske gode i noen år. Og så bytte vi leder, og så ble dalt det litt igjen, og så har vi tatt opp igjen de siste årene. Så det har vært en lang, lang vei. Det er kjempeviktig tiltak for å mobilisere slekt og nettverk til å hjelpe til i familier. Vi har så gode resultater på dette. Det er så mye gode tilbakemeldinger at vi må bare fortsette. Så bra. Kan du si litt om hvordan dere har jobbet med det? Sånn for å gi litt tips til andre, kanskje. Ja. Hva er viktig når dere skal jobbe med en sånn satsing? Det er ledelse og fokus. Det er kanonviktig. Hvis ikke vi har fokus, så får vi ikke det. Så vi må holde trykket oppe hele tiden og være på i alle ledd av ledelse. Vi i Kristiansand er en stor barnevernstjeneste. Vi er nærmere 200 ansatte. Det er mange avdelinger, det er mange avdelingsledere, og vi må holde trykket oppe i våre tjenesteplaner som vi utarbeider årlig, og setter på måltall for oss å se at vi er på vei hele veien. I tillegg så ansatte vi to stykker som jobber med familieråd i tjenesten, og de trykker på de også. Vi har familieråd i hver avdeling for å lage egne, egne program for hvordan vi skal jobbe med dette. Så det er mye innsats på å holde familieråd oppe til enhver tid. Så du bruker familierådmetodikken for å styrke metodikken. Ikke sant? Ja. Vi gjør det for ledergrupper som sånn, og så har vi gjort det i hver enkelt avdeling. Og det er disse to prosjektansvarige som jobber med. Spennende. Hva vil du si er styrke til familieråd som metode? Det er jo å mobilisere nettverket, og de finner jo ofte løsninger som vi ikke er i stand til å se selv. De ser ting som ikke vi ser, og ser muligheter, ikke minst, som ikke vi ser. Og det er mange tilbakemeldinger på at det er godt å få kjennskap til at det er utfordringer i familien, og godt å vite at man kan hjelpe til. Det er trygt for ungene, mye tryggere enn å hente tiltak og hjelp utenifra, og få det av egen slekt og eget nettverk. Og det er litt sånn uante muligheter når vi setter i gang et familieråd. Og jeg tror denne uka, nå ser jeg på disse to som jobber der hos oss, så skal vi inn i vårt 101. familieråd i år. Så vi har mye erfaring på familieråd nå. Så flott. Jeg tenker familieråd er på en måte å organisere et samarbeid med familien på. Tror du det kan bidra til å styrke barnevernets omdømme? Har dere noen erfaringer med det? Ja, det tenker jeg absolutt. Åpenhet og tillit er jo kjempeviktig. At familien vet hva det handler om, vet hva utfordringene er, og at ikke det lever egne historier i familien om hva man tror det kan være. Så det er åpenhet og tillit, det er jo helt sentralt. Både i forhold til barna og familiene, men også i forhold til tillit og omdømme generelt. Ikke sant. Hvis vi skal si noen utfordringer med familierådet, hva er vanskelig? Det er også vanskelig å prioritere hele veien. Vi må virkelig sette trykk på det for å holde det helt oppe. Det er ikke alle ansatte som er like fortrolig med det. Vi prøver å hjelpe til å ha disse to prosjektansvarlige som er med på å hjelpe dem. Det er krevende å ha de første på familierådene, og så ser vi at når vi får litt erfaring, så går det veldig mye bedre. Det er viktig med god koordinator. Det er sykt viktig å ha gode forberedelser. Tenk igjennom hva er det som er til barnets beste i akkurat dette rådet her. Så når vi gjør alle disse tingene godt og har god tid og planlegger, så går det veldig ofte veldig bra.
Temaet i dag jo hva god nok omsorg. Det noe som kommer fram i disse familierådene? En diskusjon og balanse, hva god nok omsorg her? Absolutt, og vi må tåle at familier lever veldig forskjellige. Og jeg tror det utrolig viktig tema å sette på agenda. Hva god nok omsorg? Det som godt nok for ene barnet ikke nødvendigvis godt for andre barnet. Og så det noen ting barn ikke skal leve med. Så det må vi jo ta med oss. Det jo grenser for hva barn skal leve i forhold til. Men at vi må tåle at dette kanskje ikke akkurat den løsningen eller alt, men akkurat dette barnet og denne familien passer det veldig godt for. Jeg må nesten si det at familieråd er noe vi er veldig opptatt av i Bufdir. En satsing i Bufetat kan bistå med familieråd til alle kommuner som vil, og tjenester som vil jobbe med det. Dere har jo valgt å satse ekstra på det i kommunen nå, også for å benytte det mer forebyggende utenfor barnevernssaker. Har du noen råd til andre som vil jobbe, som blir inspirert nå og vil jobbe mer med familieråd hos seg? Da tror jo jeg stabla mye på familierådet. Jeg tror jo at det veien til veldig mye bra. Vi ser jo vi har en del utfordringer knyttet til barnevern og helse. Familier som blir kjempesliten og har store helseutfordringer i familien, der har det vært veldig, veldig mye god jobbing når vi kobler på familien. Jeg tror at helsestasjoner, skole og barnehager virkelig kunne ha satt seg mer på det med familieråd. Vi litt på vei i Kristiansand, vi har hatt noen familieråd. Det stor velvilje. Det datt litt under pandemien. Men vi på vei igjen, og det ønskelig å ha mer satsing og holde det trøkket også oppe forebyggende. Tusen takk, Monica. Det var den tiden vi hadde. Ja, nå skal vi snart gå inn for landing av dagen. Da har jeg lyst til å invitere opp Inga Beireng, selveste barneombudet vårt, og Kjetil Åsleng, som divisjonsdirektør i Bufdir. Kan ikke dere bare komme opp mens jeg prater litt? Vi skal, som jeg sa, gå inn for landing. Da skal vi prøve å løfte blikket litt. Jeg synes egentlig vi skapte en fin overgang nå med Monica. De har satset på familieråd og det å komme enda tidligere inn for å hjelpe familien når de trenger hjelp i Kristiansand. Og nå har jo dere hørt flere hele gjennom dagen og sittet og lyttet. Og dere har hørt flere perspektiver på det spørsmålet vi har stilt. Og dere har jo på hver deres måte viktige roller på systemnivå for å bidra til at vi sikrer god nok omsorg for barn. Hvilke refleksjoner gjør dere etter å ha hørt litt på alle i dag? Har du lyst til å begynne, Inga? Jeg vil bare si at det var veldig mye på veldig kort tid. Men jeg har lyst til å si et par ting først, og det er som barneombud. Og det er at det høy terskel for at barn skal flytte ut av hjemmet sitt. Bare så at vi minner hverandre på det. Det fortsatt høy terskel, og vi ikke dømt i EMD for hvor den terskelen ligger. Det må vi på en måte bare minne hverandre på, og det ikke alle som har fått med seg. Og så det noe som slo meg når jeg hørte litt i dag, for når jeg ble barneombud, så hadde vi et møte med Bufdir, hvor jeg sa at jeg ikke var så glad i en sånn samlebetegnelse dere hadde som het manglende foreldreferdigheter. Hvor mange barn har, sånn. Den ikke god. Så den håper jeg dere har endret, for den gir liksom på en måte en indikasjon på at du ikke leser nok på kvelden, eller den ikke en god i det veldig, veldig, som dere har sett debatten rundt norsk barnevern, den ikke dempet og rolig. Den veldig, veldig mye følelser, så jeg tror det begrepsbruket der tror jeg litt uheldig, så den håper jeg dere har, for det rett og slett ikke det jeg snakker om, i hvert fall i de rettssakene jeg har hatt, så er vi langt over det at det ikke leses for. Og så har jeg lyst til å si, jeg har jo hatt 15 år som statsadvokat, og har jobbet med barn som har vært utsatt for vold og overgrep, og vi må ta inn over oss at de ser ut som oss. Ikke sant? Vi snakket om somalisk, altså at de ser spesielt ut. Gjør ikke det. Det dresskledde menn fra Bærum. Sånn at alle vi som skal jobbe med barn og ha barn rundt oss, vi må ha blikket på alle og ikke tro at vi skal se etter. Og jeg tror det menneskelig. Jeg husker hver gang jeg gikk inn i en ny rettssak hvor jeg hadde lest dokumenter. Jeg hadde også siste del av Aldal-saken, og jeg gikk inn og tenkte, de må se ut på en spesiell måte. Hun må se ut på en spesiell måte. Det gjør hun ikke.
det kunne vært meg. Sånn at, det, og klart at, og det, men det menneskelig, for du vil gjerne tilegne deg med en måte å se. Så det, det vil jeg si, bort fra det monsterbegrepet. Og så tenker jeg at når vi snakker om dette med, god omsorg, mangel av foreldreferdigheter, så tror jeg det også interessant å se på denne CARE-studien, som nå har, hvor de har kartlagt 200 barn som har vært utsatt, som har utsatt for, som har hatt en tverrfaglig helsekartlegging etter at de har vært flyttet ut av hjemmet. Og når man ser på tallene der, så det jo liksom oppimot, jeg tror det var 74% av de barna som dette teamet vurderte hadde behov for mer enn 3 hjelpetjenester. Sånn at, og 85% på mer enn 2. Sånn at vi snakker om barn som, ikke har hatt det bra. Altså. Bare så at vi, det som barnebud tror jeg det viktig for meg å få sagt det. Og så jeg skulle ønske at vi hadde en større debatt om hjelpetiltak. Fordi at barn skal i utgangspunktet få være hjemme hos foreldrene sine. Og jeg synes det rart at vi ikke har en større debatt om hva kommunene må ha tilgjengelig av kunnskapsbaserte hjelpetiltak, og ikke minst etter EMD-dommene. Det synes jeg veldig rart at man ikke diskuterer litt mer rundt det. Og tilbake til dette med La oss søs, denne fra Sintef. Altså det noe Bufdir skal ta tak i når de har neste møte med lederen for NAV, så det jo mangel på samarbeid mellom barnevern og NAV. Og det å skulle ta imot veiledning, sånn som du var inne på, når du har det stresset i deg, det kan ikke være mulig. Sånn at, og jeg ikke så glad i barnevernloven på den området der, for det avgrenser noe veldig tydelig fra hva som barnevernets ansvar, og kaster dem over til NAV-systemet. Men da det deres oppgave, og lederen for NAV, å lage sømløse overganger, sånn at, sånn at disse to litt sånn dårlig utformede lovene, etter min syn, ikke får lov til å virke sånn som det vi hører her. Altså. Så det... Og der tror jeg det var annerledes før, men det kan sikkert Kjetil si noe. Takk, Inga. Kjetil, har du lyst til å gi noen refleksjoner? Startet som jeg pleier etter at jeg får ordet etter Inga, det vil si at direktoratet veldig enig med Inga. Men nei, det mye å reflektere over etter det vi har fått høre i dag. Og vi har jo løftet opp et veldig stort og universelt spørsmål. Hva som god omsorg for barn, eller god nok omsorg. Det et spørsmål som har vært diskutert i alle tider. Og hvor på måte, sammen med endringer i samfunnet så får man nye paradigmer. Går vi 100 år tilbake i tid så... Det var en Alexander Brinkmann som hadde stort gjennomslag. Tydelig ut og sa at barn hadde jo ikke egenverdi. De hadde ikke behov. 10 år etter så var Daniel Spock ute og fikk gjennomslag for at barn har egenverdi. Og så fikk vi flere 10 år hvor en veldig sånn autoritær barneoppdragelse hadde gjennomslag. Så jeg veldig glad for å leve i samtiden i dag. Og hvor denne buketten av innledere illustrerer veldig godt helt andre, veldig betryggende verdier i forhold til hva barn har behov for. Så ja, jeg har ikke lyst til å trekke om noe spesielt, for det har vært så mye bra å høre på. Takk. Vi kom jo til slutt her inn på litt sånn behovet for tidlig innsats, og da tenker jeg ikke egentlig bare tidlig innsats i barnets liv, men jeg tenker at familier som trenger hjelp skal få det så tidlig som mulig og så godt tilpasset som mulig. Og det jo en av målsettingene med de endringene i barnevernloven som har blitt kalt barnevernreformen og oppvekstreformen, litt sånn om hverandre. Hva kan vi forvente av endringer i tilbudet til barn og foreldre i kommunene som følge av barnevernreformen, tror du, Kjetil? Og ser vi noe allerede? Nei, vi har tro på, og skal fortsatt ha det, på at vi får de endringene som ligger til grunn som formålet for reformen, med mer tidlig innsats, bedre samhandling på tvers av sektorer. Og så får vi håpe at de virkemidlene som lagt i grunn får og bidrar til den effekten. Så det for tidlig å se effekt av en så stor reform som ble iverksatt for noen få måneder siden. DFØ, Hilde Singsås, direktøren der, har vært ute i mange sammenhenger når det gjelder store offentlige reformer og påpekt at det ofte er liksom, veldig, veldig store forventninger om effekter, veldig raskt, og alt, veldig ofte undervurdering av kostnadene og hvor lang tid det tar. Så det tror jeg vi skal ha med oss her også. Og så har vi jo da en følgeevaluering med noen som skal følge med på dette for oss. Og gjør det grundig og systematisk. Og vi får jo ikke hovedrapporten fra dem før i 2026, men vi får noen delrapporter som vi følger med på. Og så følger vi med på de indikatorene vi kan følge med på underveis gjennom rapportering og dialog med statsforvalteren og så videre. Så det, ja. Mm.
Inge, jeg har hørt deg si noe om dette før, så jeg må nesten spørre deg. Legger vi med denne reformen for stort ansvar på kommunene? Hvor lang tid har vi? Jeg må i hvert fall si at vi skal ha kommunene til å gjøre noe staten ikke får til. Så det er jo fascinerende i seg selv. Det med å bruke penger tidlig for å ikke bruke penger sent, det tror staten nå at alle kommuner skal gjøre. Så, men altså, tanken er jo helt super. Jeg er, hva skal jeg si, avventende og veldig glad for at Bufdir sier at vi skal følge med på det. Er det en del reformer i Norge vi har satt inn som vi ikke følger med på? Men det ganske mange, så vi ikke aner om vi har nådd effekten. Så det tenker jeg at nå det ny start og nye muligheter. Men det som min bekymring er at man tenker jo da, eller nå det sånn som jeg har forstått det, barnevernet, det kommunale barnevernet skal betale mer for de dyre tiltakene i barnevernet, og det får de kompensert for på statsbudsjettet. Og med det så skal kommunen forstå at de skal bruke penger tidlig for barn i barnehage og kanskje på helsestasjon, sånn at de ikke får en 15-14-åring i fritt fall som skal ha et rentiltak. Ikke sant? Problemet er bare at når denne reformen kom først til første, så har den kommunen de 14-15-åringene. Nytter ikke å si til den 15-åringen at nå har vi sånn kjempebra satsing i barnehagen her, sånn at de som kommer etter deg, de kommer til å få det veldig bra. Sånn at det der, og de pengene der har jo ikke kommet, så dette fordrer jo at hvis man skal klare dette da, så må kommunen tenke at de skal bruke noen andre friske midler. Først skal de bruke de på de tunge barnevernstiltakene som de skal få kompensert for, og så skal de bruke friske midler til å drive forebygging. Og det der jeg lurer på, hvor vet vi at alle kommuner kommer til å gjøre det? Har vi kommunepolitikere som interessert i å sette i gang forebyggende tiltak de aldri ser resultatene av? De skal velges igjen. Så der jeg ganske skeptisk. Og det jeg redd for er jo at vi nå kommer til å se en nedgang i antall barn på institusjon, og en nedgang i tunge hjelpetiltak i barnevernet. Og det er jo ikke fordi at det er jo kjempebra hvis det går ned. Men min mistanke er at hvis det går ned nå, så er det ikke nødvendigvis fordi det har blitt fantastisk godt arbeid fra første stund i kommunene. Sånn at det akkurat det der å passe på at dette ikke har utilsiktede effekter for de barna som trenger hjelp, fordi kommunen ikke forstår at de må bruke penger på det, det er bekymret for. Og vi husker på at vi gjør denne, altså dette er en delegasjon. Det er staten som har ansvar for dette området her, og så velger vi å gi utførelsen ned til laveste mulig forvaltningsnivå, og da må vi hele tiden passe på å styre. Og vi delegerer mer myndighet nå, etter at vi har hatt årevis med tilsyn på at det fungerer på noen områder ganske dårlig. Så sånn at det der har fått enda større grunn til å følge med på at du gir mer makt og myndighet nedover til at det ikke går utover de barna. Så de to årene jeg har igjen som barnebud kommer til å henge på dette med at vi må... Jeg litt bekymret for at vi skal vente såpass mange år. Og det siste som vi også har skrevet til Bufdir om, det at vi ser jo at antall omsorgsovertakelser også har gått voldsomt ned etter all skrivningen av disse endommene. Så jeg tror Bufdir har et stort potensialet til å gå ut og signalisere ut hva disse dommene betyr og hva de ikke betyr. Så ja, det mange områder dere skal følge med på Kjetil. Ja. Kjetil får lov å respondere litt. Ja, nei, vi har en veldig viktig jobb å gjøre i forhold til å kommunisere riktig om dommene i EMD, det helt klart, og ikke la Dagblad eller andre være normerende fagdirektorat for oss på det området. Men vi leter jo, myndighetene leter jo hele tiden den perfekte økonomiske modellen for barnevernet, og den har vi jo ikke funnet, så vi prøver oss liksom fram basert på den kunnskapen DFØ besitter, og da er det jo å følge liksom et stykke på da, det finansielle ansvarsprinsipp man har lagt i grunn i barnevernsreformen. Og den kan ha noen slagsider, og de følger med på. Vi så de gikk veldig klart i Oslo når de innførte en tilførende eller tilsvarende økonomisk reform der, hvor bruken av institusjonstiltak og dyre tiltak stupte. Men så nyanserte det seg over tid, men vi må følge med på det. Hva tenker du ellers, Kjetil, at denne barnevernreformen krever av fagdirektoratet? Hva det viktig at vi har oppmerksomhet på hos oss? Ja, nei, vår rolle er jo å koordinere den, så vi må jo passe på at vi har klare skiller i forhold til ansvar og oppgaver i reformen der, mellom stat og kommune. Det de som skal gjennomføre den, er innført. Men vår rolle er jo å påse og legge til rette for at kommunene måtte ha de redskapene de trenger, at staten er tydelig på hvilke oppgaver vi løser, spesialiserte tjenester vi leverer, og at vi legger til rette som faglig normerende direktorat,
rammeverk for den jobben de skal gjøre. Vi har 2 minutter igjen. Supert. Kan jeg føye til noe på det her? Ja. Replikk heter det. Ja, jeg må sette stusse litt over ordbruken på denne reformen, fordi noen sier at det en barnevernsreform. Også hvis man leser proposisjonen, så ser man hva denne reformen... Altså, reform jo at ting skal bli bedre. Hva som skal bli bedre. Og så har jeg tenkt, ja, men dette kan jo ikke barnevernet i kommunene. Dette barnevernet tidlig inn, ja, men det kanskje andre som skal enda tidligere inn i kommunen. Så jeg, når noen kommuner nå, og kanskje Bufdir av og til, kaller det en oppvekstreform, så i hvert fall det et mer dekkende begrep. Men så jo spørsmålet, i hvilken grad denne reformen forankret i de andre departementene? Altså sitter BFD alene med å skrive denne proppen og ha disse målene, hvor det egentlig andre sektorer, les helse, kommunaldepartementet, skole, som skal levere inn. Hvor det forankret? Det forankret på topp? Eller har man her liksom bare satset på at dette ordner seg selv i kommunene? Så jeg tror i hvert fall de som forstår at her må vi bygge nye strukturer i kommunene, og vi må jobbe med langt mer enn barnevern for å nå de målene som man har satt seg i barnevernsreformen. Så det et eller annet som skurrer der. Vi har gjort det før innenfor strafferetten, og vi gjør det igjen. Så det et eller annet med samarbeid på øverste nivå i staten som også har et forbedringspotensial. Dere deltok jo på en debatt i går, eller en samtale i går, hvor det ble litt snakk om gleder og hindringer ved sektorinndelingen i staten. Så det jo alltid en utfordring. Og så må vi jo kunne si, Kjetil, at det jo startet et arbeid knyttet til utsatte barn og unge, hvor både departementer og direktorater samarbeider, så det skjer mye der. Lurer på om vi skal avrunde. Takk til dere.